Oi da. God morgen. I dag så er det fredag 25. februar, og det er tid for ny psykiatertime. Jeg driver på med Nelly blir sunn. Til de som fikk med seg det når jeg lagde den videoen sammen med Camilla, så nevnte jeg det forrige video. Så nå så jeg skal lage meg frokost. Omelett med cottage cheese. Så jeg har kamera her, for jeg skal filme. Ikke at jeg snakker, men bare at jeg lager maten. Altså, jeg kan jo ikke lage omelett engang. Så da, litt sånn. Litt omelett kan jeg lage. Hvis jeg skulle lage omelett, så hadde jeg bare laget med melk og egg. Men jeg skal ha ost i, og så skal jeg ha litt cottage cheese. Fordi cottage cheese er saftig og sunt og proteinrikt. Så her må jeg bare se hva jeg gjør. To egg. To egg. Ingen skal. Klokka er forresten 10. Og jeg har vært våken en time, men jeg er litt... Jeg sitter jo på telefonen. Så jeg har vært våken en stund. Ja, ja, ja. Det er ikke noe tull det her, altså. Sånn. Men salt har jeg ikke i, for at, herregud, altså det er så mye som dere ikke har fått med dere, men jeg har veldig høyt blodtrykk. Så jeg skal liksom prøve å unngå salt og sånn, og så har jeg ikke begynt på medisiner for det, fordi at legen min vil finne ut av hvorfor det er høyt, om det bare er fordi at jeg har angst, eller om jeg har en gårdtasvulst. Et eller annet sted. For det var basically det hun sa. Jeg bare, gårdtasvulst, er det liksom kreft? Ja, nei, ikke direkte kreft. Du kan jo ikke si det om det ikke er kreft. Da må du si det er ikke kreft. Da er det jo ikke strøm. Hvorfor må dette skje nå? Lite strøm på den der da. Åh, så gikk den tom for strøm også. Faen. Hva gjør jeg da? Ja, jeg får ta spennerflexkamera da. No card in camera. Hva er det som går riktig egentlig? Det hører jeg på. Og ja, jeg går bare rundt i truset. Fordi I can. Nå blander jeg inn osten, det vet jeg ikke om jeg skal gjøre. Ja, da ble det jo senest ut sånn. Fordi jeg hadde fuckings osten i... Ja, ja, men det... Ja, ok, ok. Det var en veldig stusselig frokost. Men det her er jo en... Jeg synes det blir så teit. Det klinger så mye bedre når man sier psykolog-vlogg. Det er sånn psykiater-vlogg. Da, jeg vet ikke, jeg bare synes det høres rart ut. Jeg kommer til å snakke litt mer om det etterpå. Jeg skal ikke være der før om 3 timer. Ja. Så jeg har god tid på meg. Yes, nå skal jeg spise. Da nærmer det seg avreise for min del. Klokka er 12.13, så jeg må straks gå, fordi jeg bruker ikke lang tid bort dit. Men jeg skal sende 2 sånne her spyttprøver, som jeg har tatt i forbindelse med det her greiene som jeg sliter med. Eller hva det nå enn er, I don't know. Så jeg må sende dette i posten til et laboratorium her i Oslo. Skal vi se. Aker sykehus. Sånn, da må jeg poste den. Jeg var også og hentet en pakke når jeg kjøpte den her konflikten, for jeg er jo ikke sånne konflikter. Og det er en genser som jeg så at Oda hadde, og jeg bare, å herregud, hvor har du kjøpt den? Hun bare, den er på Junkyard. Jeg bare, what? Så jeg kjøpte jo den største størrelsen. Oh my god, jeg må ha med den her. Oh my god. Jeg kjøpte også samme genser, bare i hel grå. Det har jeg faktisk ikke. Og... Det liker jeg. Og jeg har faktisk 3 ganske bra rabattkoder til dere på Junkyard, som er Nelly20 i store bokstaver, som gir 20% på alle ordinære varer. Det er den koden jeg pleier å ha. Og så er Nelly10, som gir 10% ekstra på salgsvarer. Jeg har også denne strekkoden her, som dere kan vise i fysisk butikk, som også gir 20% avslag på ting i butikken. Koden varer til nå på torsdag, 3. mars, så dere har noen dager på dere. Så jeg tenkte jeg bare ville smette inn om å si det. Jeg er dritfornøyd. This hoodie is everything. Den er så kul. Den skal jeg ha på meg til psykiateren min. Men jeg er nødt til å gå hvis jeg er gira på litt bedre tid på morgenen. Jeg må drikke litt vann. Jeg har ikke så dårlig det. Jeg skjønner ikke hvorfor jeg stresser så fælt. Jeg er bare så spent, for at siste gang jeg var hos psykiater, så sendte vi jo inn en sånn forespørsel til der jeg ble utredet for ADHD. Om hva slags type utredning jeg fikk. Tenk om de sier sånn, ja, det ble bare tatt 2 tester, og så bare har jeg aldri hatt ADHD, så har jeg bare noe helt annet. Neida. Jeg er jo veldig sikker på at det er det som foregår. Ok, da... Jeg må slutte å stresse så fælt. Jeg har ikke dårlig tid. Det er bare at jeg... Når det kommer til psykolog... Jeg vil bare være tidligere ute, for jeg har den her som jeg skal poste. Og, ja, ok.
Sånn, da var det gjort. Da det bare å kjappe seg på banen. For å være ærlig, så har jeg ikke tenkt så veldig mye på den timen her siden sist. Tanken har liksom streipet meg, men jeg har jobbet veldig mye i barnehage. Eller, veldig mye har jeg ikke jobbet, men jeg har jobbet kanskje en uke da, siden sist. Det gir meg noe veldig når jeg jobber med barn, og jeg merker at jeg ikke tenker på meg selv i denne sekunden. Jeg er veldig utadvendt. Tuller med kollegaer og har blitt veldig varm i trøya. Og det er en sånn person jeg alltid har vært. Og så er det på en måte de siste årene hvor den sosialfobien har kommet inn. Eller siste årene, siste 10 årene. Selv om jeg faktisk har lest fra epikrisen min fra tidligere at det var tidligere tegn på sosialfobi da jeg var ungdom, men det er ikke noe jeg kan huske. I hvert fall, klokka er kort på nå. Jeg kommer til å si til han at jeg ikke vil utredes for, hva var det? Hva var det vi gikk gjennom i siste video? Det var en personlighetsforstyrrelse som var noe sånn, tilbakeholden, et eller annet sånn. Hvor det var veldig, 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 veldig få symptomer som jeg kjente meg igjen i. Det kommer jeg til å si sånn, det er ikke noe vits, liksom. Fordi det bare bruker av tiden. Og så er det jo noen da som skriver sånn, jeg håper ikke psykiateren din er som psykiateren min, som bare skal diagnostisere meg hele tiden, eller bare prøve å utrede meg hele tiden, lalala. Det er litt derfor jeg er der, da. Jeg bare finner ut litt hvem faen er jeg, egentlig. Det har gått så mange år siden sist, så ja. Unnvikende personlighetsforstyrrelse var det det het. Jeg håper at timen dreier seg mest om ADHD, så får vi se, da. Klokka er 12.48, og Tor Olav, fosterfaren min, har sendt meg en melding. Skrevet lykke til. Til å svare han. Men først må jeg få på plass det viktigste, og det er å finne venterommet og registrere at det er her. Nå så sitter jeg på venterommet, og han er forsinket. Jeg skal ha hele timen min, jeg bare sier det. Det satt nettopp en jente på andre siden av rommet her. Og snakket skikkelig, skikkelig høyt i telefonen. Og lo sånn, ha, ha, ha. Det er så stille her, så det blir så veldig høyt når det skjer. Jeg er så spennende på hva jeg skal snakke om i dag, ja. Da var jeg ferdig. Og den tiden, altså den går så fort. Og jeg er så trøtt og søvnig nå, for at det var så mye spørsmål som ble spurt, som jeg ikke, liksom, som jeg ikke tenker over. Vi ble enige om at det er greit med bare disse utredningene for personlighetsforstyrrelser. Fordi da lærer han seg å kjenne meg mye bedre. Han hadde fått papirer fra voksenpsykiatrien. Og det som er litt interessant er at da jeg snakket med min forrige psykiater fra sånn 2011-2012 til 2015, så trodde jeg at vi hadde snakket med ADHD. Men det har vi ikke. Og det var jo egentlig fordi at på den tiden, det var jo da jeg fikk diagnosen sosialfobi, eller sosial angst, og depresjon. Og på de årene så slet jeg jo veldig, veldig mye. Klarte ikke å komme meg opp på skolen, kom meg ikke ut på ting. Så det var liksom aldri snakk om at vi pratet om ADHD-en. Måtte flytte kamera. Men det han, psykiateren min, sa nå var at det kan hende at jeg og min forrige psykiater aldri snakket om ADHD. Og at det da ble en konklusjon. For at på slutten av den epikrisen så sto det at jeg ble liksom, at jeg hadde depresjoner og angst. Og at det da ble tolket som at jeg ikke hadde ADHD, fordi vi aldri snakket om det. Er det han tror. Det er derfor han på en måte har lyst til å bare få de papirene fra BUP. På utredninga. Fordi jeg sa til han at jeg synes det er så rart at jeg på en måte hele livet, så lenge jeg kan huske, alltid har hatt ADHD. Jeg ble utredet for det, og jeg fikk diagnosen. Jeg har papirer på det, han har sett papirene. Men at jeg kanskje ikke har det. Og så sier han sånn at det kan, altså, det er stor sjanse for at jeg har det, fordi at
det kan at jeg og psykiateren bare ikke snakket om det. Fordi at det var ikke det som var liksom det vi trengte å snakke om da, og at det da viser seg at ADHD-en ikke kom på den epikrisa på en måte da. Sånn at han bare nesten beklagde seg for at vi har rippet opp i det, og at for jeg bare, ADHD for meg er så, selvfølgelig skulle ønske jeg ikke hadde det, men jeg kjenner jo at jeg har det, og det er derfor vi skal ta noen tester på nytt etter at han har fått de BUP-papirene. Fordi han merker jo på svarene jeg gir at mye av det gir er ADHD-symptomer, og han tviler jo ikke på meg og hva jeg sier og sånn og sånn og sånn. Men jeg prøvde å liksom forklare det til han som at, ja, det er som at noen plutselig hadde sagt til deg nå at du har aldri vært mann, du er egentlig kvinne. Det er sånn, hæ? Du har jo gått hele livet ditt og trodde at du har vært en mann. Sånn føltes det litt ut som. Og jeg føler ikke at han setter spørsmålstegn ved det jeg sier, og jeg føler han tror meg, men at han som ikke kjenner meg trenger på en måte beviser for hva slags utredning jeg faktisk gikk gjennom. Men de papirene hadde han ikke fått enda, så det blir interessant. Jeg skal tilbake igjen om et par uker, og så skal vi ta en ADHD-test som jeg har tatt tidligere, som ikke var veldig gøy. Men vi tok jo den personlighetsforstyrrelsen, den unnvikende personlighetsforstyrrelsen, og så sier han på slutten sånn, du har nok ikke denne diagnosen. Dette her, du har nok sosial angst. Hvorfor? Jeg vet jo det. Hvorfor ble jeg fortalt? Ja, forrige gang så var det, ja, du er jo deprimert. Ja, no shit da. Ja, og nå, ja, du har nok sosial angst. Ja, jeg vet jo at jeg har det. Jeg sa det ikke sånn da, men jeg sa liksom, ja, ja, det har jeg jo hatt i alle år. Prøvde å komme opp med sånne scenarier og sånt da. Hva hadde du gjort hvis sånn og sånn? Jeg bare, om jeg takker nei til ting som kan gi meg god benefit, sånn. Det er flere ganger at jeg får spørsmål om å komme på skoler, snakke med dere, og at jeg får veldig mye penger for det. Og jeg kjenner jo at jeg hadde jo ikke gjort det for pengenes del. Jeg hadde gjort det for å møte dere og for å på en måte, dere skjønner hva jeg mener, men at det er jo en jobb. Men at det er veldig gode penger i sånne ting, men at jeg aldri takker ja til det, fordi at jeg tør ikke. Jeg tør ikke å gjøre det. Så det var litt sånne der ting da, som han følte at han da kunne på en måte sette den sosiale angst som jeg også har hatt hele fuckings livet. Så jeg lurer på om det oppholdet på vinneren her, bare, ja, neste gang så får jeg vite at jeg har ADHD, liksom. Det er sånn, kom jeg hit bare for å få det, ja, betalt flere tusen for å vite at jeg fremdeles har de tre samme diagnosene, det er tipptopp. Og så sa han jo det at, ja, jeg har jo ikke gått inn på YouTube-kanalen din, da tenker jeg at jeg ikke skal gjøre det, og jeg bare, nei, ikke gjør det, er du grei. Klokka er i hvert fall 2, og jeg skal hjem, prøve å fikse en YouTube-video. Ja, jeg er veldig, veldig, veldig trøtt og sliten nå. Den timen her er definitivt den timen som har dratt mest på min energi, kjenner jeg. Åh, herregud, jeg vil bare sove. Men jeg sa det jo faktisk til han da, at ja, jeg føler kanskje ikke noe at vi trenger å liksom teste meg for noen flere personlighetsforstyrrelser, eller jeg trenger i hvert fall ikke teste meg for den unnvikende, fordi det har jeg ikke. Så sa han at grunnen til at han vil det er jo fordi at han ikke kjenner meg, han vil bare lære seg, ikke sant, å kjenne meg, og alle disse svarene jeg gir i de forskjellige gir jo et helt bilde av hvem jeg er og hva slags tanker jeg har i hodet mitt, ikke sant? Neste gang så skal vi innom avhengig, en eller annen avhengig personlighetsforstyrrelse, så jeg skal gå hjem og google. Han bare, du går hjem og googler alltid når jeg sier neste gang, så skal vi gjøre sånn. Og ja, jeg gjør det. Det er fordi jeg liker å ha kontroll på ting. Men alt i alt så var timen veldig bra. Jeg er veldig fornøyd med han. Så når vi er ferdige nå, ja, da er det vel den siste personlighetsforstyrrelsen, er vel den vi skal teste neste gang. Så etter det så er det i all hovedsak å få til den ADHD-utredningen. Men den ADHD-testen er det ikke han som skal ta, det er det en psykolog som skal ta. For det var vist en rar regel, sa han. Det er bare psykologer som får lov til å ta sånne tester. Selv om han har flere års erfaring enn en psykolog. Jeg fortalte jo det til han sånn sist gang da jeg var barn. Så husker jeg at jeg synes testen var grei i starten, at jeg skulle liksom fokusere, jeg skulle klare det dritbra. Og så på slutten så ble det bare sånn, åh, kjedelig, gadd ikke. Og sånn kunne man jo også se dagbøk-innleggene mine. Alt når jeg startet å skulle skrive en ny bok, så var det på en måte veldig, veldig fint skrevet i starten. Og så på slutten så bare... Faen, der er T-banen. Den rekker jeg ikke. Og sånn er det jo med alt jeg gjør. Fullfører sjeldent, hvis jeg ikke synes det er noe ålreit. Hallo. Hallo. Da er klokka 0.32, og vi har bare sittet og sløvet i noen timer. Kjæresten min har gått og lagt seg nå, så jeg skulle egentlig bare innom her for å
avslutte videoen og sjekke den personlighetsforstyrrelsen han mener vi kan teste neste gang, som var et eller annet avhengig. Det har jeg ikke hørt om. Skal vi se. Avhengig personlighetsforstyrrelse er en personlighetsforstyrrelse der man strever med egen selvstendighet og derfor lett underkaster seg og overlater ansvar til de andre. Avhengige personlighetstrekk er noe folk kan ha mer eller mindre av. Ok, kjennetegn. Har vansker med å ta dagligdagse avgjørelser? Nei. Trenger andre til å ta ansvar for de fleste vesentlige områder i livet? Nei. Har vansker med å gi uttrykk for uenighet med andre? Ja, det kommer så an på. Har vansker med å sette i gang prosjekter på egen hånd? Jeg skjønner ikke hvorfor jeg synes at sånne her spørsmål er så vanskelig å svare på. Noen ganger så liker jeg jo å gjøre ting selv. Alt fra å filme liksom sketsjer til å komme med ideer til videoer, prosjekter. Altså jeg gjør ikke noen prosjekter. Mens andre ganger så synes jeg det er fint og betryggende at noen andre på en måte bestemmer at sånn og sånn og sånn, fordi at jeg ikke har troen på meg selv. Går ekstremt langt for å oppnå hjelp og støtte fra andre? Ja, det kan jeg gjøre. Føler seg uvel og hjelpesløs alene noen ganger. Søker fort etter nytt forhold for å få omsorg og støtte når et nært forhold tar slutt. Det var jo sånn etter mitt forrige forhold. Så var jeg jo sånn, jeg ville rett på Tinder, og, men jeg vet ikke om det var det. Jeg var jo single i 4 år. Liksom, så jeg klarte meg jo. Er urealistisk opptatt av frykt for å bli forlatt og måtte ta vare på seg selv. Urealistisk opptatt av frykt. Jeg var det kanskje mer før, fordi jeg nå er mye mer tryggere i meg, og jeg vet hva jeg kan alene. Men igjen, da jeg var i mitt forrige forhold, så var jeg på en veldig humpete vei i livet. Altså sånn, jeg hadde ikke noe tro på meg selv, og jeg følte meg veldig avhengig av at noen passet på meg. Så da var jeg veldig, veldig redd for at folk skulle stikke. Men jeg kjenner jo nå at uansett hvem som hadde stikket fra meg, jeg hadde jo på en måte, selv om det er liksom trist, jeg hadde jo klart meg. Personer med avhengig personlighetsforstyrrelse er beskjedne og underkastende, skårer lavt på sosial dominans og strever med selvhevdelse. De er overdrevent fryktsomme, har mye separasjonsangst og vansker med å akseptere og uttrykke sinne. Han sa jo til meg at han hadde huket av ganske mange personlighetsforstyrrelser utifra de tidligere jeg har svart på. Så hvorfor vil han ta dette? Jeg kjenner meg litt igjen, jeg gjør det. Ganske mye egentlig. Jeg visste ikke at det var noen som het dette her. Personer med avhengig personlighetsforstyrrelse kommer gjerne i kontakt med helsevesenet på grunn av ledsagende symptomer som angst og depresjon. Mange vil derfor forsøke spesifikk angst- og depresjonsbehandling først. Ved psykoterapi kan en støte på det problemet at vedkommende har blandet motivasjon for endring. Terapien vil derfor handle mye om kampen mellom de kreftene i vedkommende som vil vokse opp og bli selvstendige, og de kreftene som fortsatt finner det beste å overlate ansvar til andre. Ja. Det kan jo bli interessant, men jeg har alltid vært sånn. Fra da jeg var yngre og gikk på skolen, og jeg ville aldri være den som var sjefen eller ta ledelsen, med mindre det var noe jeg liksom virkelig brant for og virkelig følte meg selvsikker på. Men jeg turte aldri hoppe ut i det hvis jeg ikke visste. Så jeg likte alltid å bare være en del av seierflokken. Og om jeg er sånn enda, synes jeg er veldig vanskelig å se for meg, fordi jeg vet ikke, jeg er i en helt annen tidsepoke. Men jeg kjenner jo for eksempel, jeg har bare hatt 8 vakter på jobb, men om jeg hadde fått spørsmålet om jeg kunne ta en samling med barna, så kunne jeg det. Jeg kunne hatt samling. Og det er jo fordi at jeg er så trygg i jobben min, og jeg vet at jeg kan den. Jeg vet jeg er flink med barn. Så om jeg er trygg, så tenker jeg ikke det. Jeg har fremdeles ikke kommet frem til hva jeg skal kalle de videoene, men jeg har laget en spilleliste på kanalen nå, så nå kan dere se alle i rekkefølge. Det var en som kom med forslag om Nelly blir Nelly. Og den er ikke dum, men jeg har en serie som heter Nelly blir sunn, så det blir for mye jeg blir ting. Men jeg håper dere likte videoen, og så håper jeg dere har det bra. Og hvis dere ikke har det bra, så er det helt lov å føle på det noen ganger. Føler du på det veldig mye, så bør du finne noen du kan prate med, for da blir det litt lettere. Bare tenk at ting blir bedre. Selv om jeg på en måte går igjennom det jeg går igjennom nå, så er det fremdeles veldig mye bedre enn da jeg var ungdom. Jeg er mye mer reflektert. Jeg vet hva jeg vil ha,
vet hvem jeg mer. Jeg vet hva jeg står for og hva jeg vil med livet, sånn halvveis. Så selv om jeg ikke helt i mål, så jeg på god vei. Ok. God natt. Og så snakkes vi i neste video, som blir en under dyna med Lars Henriksen og Isabelle Eriksen. Det blir i hvert fall en veldig morsom video. Love you. Natta.